Utdanningssektoren har en viktig rolle i digitaliseringen av offentlig sektor. Digitaliseringen skal gi en enklere hverdag for elever, studenter, lærere, ansatte gjennom tilgang til bedre tjenester. For å utnytte mulighetene digitaliseringen gir, tilbys det stadig nye og bedre tjenester, og mange av disse krever innlogging. Feide er den nasjonale fellesløsningen for sikker innlogging og datadeling innen utdanning og forskning. Vi tilrettelegger for at hele Kunnskaps-Norge trygt og enkelt får tilgang til tjenestene de trenger. Feide ivaretar dette på en trygg måte, samtidig som personvernet sikres. I dag har Feide 1,3 millioner brukere, og det gjøres rundt 1 million innlogginger med Feide hver dag. Dermed er Feide en av de største offentlige digitale tjenestene vi har i Norge. Alle som leverer digitale tjenester i utdanningssektoren kan få Feide-innlogging på sin tjeneste. Det å tilby Feide-innlogging gir leverandørene tilgang til et stort marked og nyttige data om brukergrupper i hele Kunnskaps-Norge. For å bli en Feide-bruker må du være tilknyttet utdanning eller forskning. Det vil si at du for eksempel er student ved et universitet, elev ved en barneskole eller videregående skole, ansatt på en høyskole eller forsker på et forskningsinstitutt. Pålogging med Feide gir deg tilgang til alle de Feide-tjenestene du skal benytte med en enkelt pålogging. Du trenger altså ikke å logge inn på nytt for tilgang til flere tjenester når du allerede er logget inn, såkalt single sign-on. Feide er ikke bare en innloggingsløsning, men også en plattform for datadeling. Man kan på en enkel og kontrollert måte dele data med de man ønsker, samtidig som informasjonssikkerheten og personvernet til Feide-brukerne er ivaretatt. Deling av data åpner for nye muligheter i utvikling av nye tjenester og bidrar til innovasjon. Ved hjelp av Feide kan for eksempel et universitet dele data om sine studenter på en enkel og sikker måte. Disse dataene kan så gjenbrukes av andre til å utvikle nye og gode digitale tjenester til studentene. Studentbevis-appen er et eksempel på en tjeneste som er utviklet med utgangspunkt i datadelingsfunksjonaliteten som finnes i Feide. Denne erstatter semesterkvitteringen på papir og fungerer som gyldig studentbevis. Feide leveres av Uninett AS. Vi samarbeider med Utdanningsdirektoratet og Unit om forvaltningen av tjenesten.